Er det egentlig laget at man skal ned den veien, kanskje? Nei, altså jeg vet ikke. Det var tøft den der da. Ja, jeg har aldri kjørt opp der før. Nei. Men, trenger du hjelp? Hæ? Trenger du hjelp? Neida, jeg tror ikke det. Ja, Jon, vi kjørte over, vi. Ja. Åja, jeg tror meg. Jo, men nå er det akkurat det samme, jeg og Sur. Jeg har ubalanse på toppen. Ja, ikke sant? Jeg gjorde nesten det, ja. Fikk slag. Ja. Hadde jeg hatt litt mer, hoppet litt høyere, kan du si, så hadde bakhjulet blitt med over, tror jeg. Så hadde du ikke fått det slaget. Står der, stå still. Her kommer det, Trond. Den var litt morsom, denne her, da. Ja, men der er det ikke luggsjans. Det er på glatt der også. Jo, men jeg trodde det hadde vært større fart. Ja, men det er... Slik at bakhjulet hopper derfra til dit. Ja, da kom det her jo. Men jeg fikk bakhjulet mitt akkurat... Nei, musket! Ja, her! Og da fikk jeg det samme Orion, så da fikk jeg en jævla sånn. Ja. Og falt av. Men du landet nok her, du. Ja, jeg gjorde det. Som gjorde at du ikke kom over. Kunne vi bare... Det var tøft hjulløft, da. Ja. Vi bare løfte den over sånn, vi. Ja, den var en der, ja. Der. Prøv det. Sånn. Nei, jeg vurderte at det der var det ikke noe vits å prøve. For der kom det en ny en rett etterpå. Ja. Men det er jo i og for seg to der også, da. Men litt mer fart. Ja. Så du hopper på den. Så du hopper over og lander der hvor du har forhjulet ditt. Får en 40 km i timen, så. Ja, jeg ville sagt 60. 60 ville jeg sagt, da. Ja, ja, da kommer du hvertfall over.
Enten kan vi feige ut og dra opp der, eller vi kan prøve videre langs elva oppover. Faen, det er mye sånn knått. Blør jeg? Blør jeg på nesa? Nei. Og etter at jeg fikk et halvt grantre inn i kjeften. Skal vi? Du gjorde det du hadde, Trond? Jeg ligger rett og slett best nedi. Hva var det jeg også fikk? Skal vi prøve litt ned ved børketrærne da, så ser vi hvordan det går? Ja. Så i verste fall så kjører vi bare tilbake hit og opp her. Ja. Er du med, Trond? Ja. Du har ikke noe valg, for du vet ikke hvor vi er hen. Nei, ikke noe mer! Lettere å ta bort der og så snu.
Du må bort til der hvor Jon er, og så må du snu rundt og så tilbake igjen. Men faen meg, det er bevere her, jeg er ikke klar over. At det var bevere? Ja. Hvis Anita kommer kjørende her nå, og bare drar seg opp, og så, hei, er det her dere er? Ja. Da blir jeg sint. Men jeg tror ikke det er noe stor fare for det. Jeg vet aldri med hun der. Men det har vært sykler her før, altså. Jo, men jeg har vært borte her før. Ja, for du ser spor som går oppover her. Men de kan jo ha kommet nedover de, da. For du hadde jo en kjempefin retning her da, Jon. Ja, helt til det gav. Du sklei ned, det bare løsner liksom. Ja, nei, og jeg gassa ikke mye heller. Neida. Men det er jævla god trening da, å ligge sånn og lurke på kløtsjen og... Ja, den får man brukt. Ja. Det er litt moro, synes jeg da. Og ikke bare ligge og kjøre liksom på tredje gir. Jo, men det er vel bra. Det er faen meg grep i 1000, vet du. Vekten over, sånn ja, der ja. Jo, men du har den der. Jo, men ja. Sånn, jeg mener at det verste er at du har nå falt utover. Jeg føler ikke at jeg har den. Nei, det verste er at du hadde falt utover. Nå fikk du akkurat den der høyden som du trenger, vet du, for å komme opp sporet mitt. Oi, sånn. Jo, men du har den nå. Rett frem der nå. Der ja. Kom ja, der kommer den nå. Der kommer den. Yes. Tok netto han. Ja. Der. Det er der vi kom ned i sted jo.